Solsidan er en utrolig morsom film. Jeg så Solsidan første gangen på kino i Drammen. Og etter å ha sett den, så tenkte jeg at denne skal jeg kjøpe på Blu-ray eller DVD. Og jeg kjøpte den da på Blu-ray, fordi jeg vil helst ha filmer på Blu-ray, fordi at Blu-ray, det er nyere enn DVD. Solsiden da, det er de folka i den filmen, det er spesielt han Ove da. Ove synes jeg spesielt er morsom da, men alle de i filmen da, er morsomme. Den serien Solsidan, den, før jeg så filmen, så har jeg egentlig jeg har ikke sett en hel episode av Solsidan, av den serien. Jeg har bare sett klipp av en episode, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, men jeg mener jeg klipp. Jo, det er det, ja. Eller, hva må tenke meg om? Jo, det er det. Jeg har bare sett klipp av en episode. Men når jeg hørte at det skulle komme en spillefilm, som er da en film, som er da med de samme folka, som er i den serien, så tenkte jeg, jeg har bare sett et klipp av en av episodene. Men nå som det kommer en film, så tenkte jeg, da må jeg få med filmen. Og det har jeg gjort, og det er absolutt en film jeg vil anbefale. Altså, den er helt, helt fantastisk bra, og utrolig morsom, altså. Jeg kan godt lese hva som står bak på coveret. Når TV-serien blir film, blir livet mer komplisert på Solsidan. Alex og Anna, Fredde og Mikan, og Ove og Anette sliter med ulike livskriser som skilsmisse og barnløshet samt uskrevne baderegler i Torekov. Ja, det er, altså, jeg har da, før jeg så filmen Solsidan, så hadde jeg sett et klipp av den ene episoden. Jeg tenkte at man trenger jo ikke ha sett en hel episode av Solsidan for å se da filmen. Og jeg vil jo si at en av mine favorittscener, det er kanskje feil av meg å sitte og fortelle om filmen, hvis det er noen som ser en av videoen som ikke har sett filmen, men jeg tenker at det spiller ingen rolle om jeg forteller litt om filmen. En av mine favorittscener i Solsidan, filmen, det er den scenen hvor han Ove, han har gått rundt og spurt folk på en fest om å bli donor, sånn sæddonor, og så er det bare nei, ikke sant? Og så går han opp på scenen, og så forteller han hele situasjonen da, at han har spurt så mange menn om å bli donor. Det er en utrolig morsom film, altså. Jeg tenkte faktisk at jeg skulle se den i dag, faktisk, hadde jeg tenkt. For jeg er en sånn person som kan se en film flere ganger. Og Solsidan er absolutt en film som jeg vil se flere ganger, altså. Det er absolutt en film jeg vil anbefale. Det er, jeg skal
Jeg har faktisk tenkt å kjøpe hele den serien av Solsidan. Fordi at når jeg liker filmen såpass godt, når jeg liker filmen Solsidan såpass godt, hvorfor ikke kjøpe da hele Solsidan-serien? Yes. Da har jeg snakket om det som jeg kom på å si om det jeg skulle snakke om i denne videoen. Så nå avslutter jeg denne videoen. Og så får jeg ha en fin dag videre, og så snakkes vi. Ha det.